let's just start. Linnea, løp etter etternavnet mitt. Jeg har tenkt å ha en Q&A, så jeg har sagt på Snapchat at folk må stille meg masse spørsmål. Så, nå har jeg fått en del spørsmål her. Hva har du gjort om du våkna og var den siste personen på jorda? Gå på butikken og kjøpt noe mat. Sånn at kjøleskapet mitt hadde vært fullt med mat. Kunne du fått deg barn og lett latt dem vokse opp i Spania? Altså, jeg kunne godt latt mine barn vokse opp i Spania, men jeg skal få barn derimot nå. Det er en helt annen sak. Det kommer ikke til å skje. Hvilken mat er den første du tenker på når du er sulten? Pizza. Pizza er det første jeg tenker på når jeg er sulten. Kan du si tre ting du er fornøyd med deg selv, og tre ting du ikke er fornøyd med? Jeg er ikke fornøyd med håret mitt. Det er dritkort og tynt, og det vokser egentlig ikke. Jeg er ikke fornøyd med høyden min. Jeg skulle gjerne vært litt høyere. Jeg er 1,64-65. Og jeg skulle gjerne vært 1,75, liksom. Og jeg er ikke så veldig fornøyd med kroppen, men hvem blir fornøyd med kroppen sin? Jeg er fornøyd med hvordan jeg ser ut, ansiktsmessig. Jeg er fornøyd med tommelen min, for de er to helt ulike tommler. De er forskjellige størrelser. Og jeg er fornøyd med øynområdet mitt, for jeg har ganske store øyelokk, og det er jeg veldig fornøyd med, fordi at de er enkle å sminke, så ja. Vet ikke om du har filmet, men hvordan er det å bo i Spania? Å bo i Spania, i forhold til Norge, så er det er veldig annerledes her. Det er miljøet på skolen er veldig annerledes, miljøet i hverdagen, alt er egentlig veldig annerledes. Så du kommer til et helt nytt land, og det er veldig forskjellig fra Norge. Her er for eksempel ingenting merkepress, altså ingen går med merkeklær her. Alt for varmt å gå med merkeklær også. Egentlig ingenting kroppspress eller skolepress på skolen. Eller jeg føler i hvert fall ingenting av det. Varmt, nesten hele året rundt, men det blir jo kaldt også. Det blir ofte, altså man har hatt dager der det er kaldt, liksom. Sånn for eksempel, vet du hva? Jeg merker så sinnssykt godt at når jeg kommer til Norge, ok, så i Spania så sier du hei til alle på gater, uansett, sant vel? Altså, selv om jeg ikke kjenner dem, så sier jeg hei, altså hvordan går det? Altid sier jeg det til folk jeg går forbi. Og det er helt normal høflighet her i Spania. Jeg var i Norge i sommer, og da sa jeg hei til en jente på gater. Jeg kjente ikke hun, bare si det. Så snur hun seg, så sier hun, kjenner jeg deg? Hun sier nei, jeg bare tenkte å si hei. Hun bare, åja. Hei! Tyske folk er så sinnssykt generte. Tyske folk, de setter seg ned på bussen, inn til vinduet, plasserer vesken sin ved siden av, putter ørepropper ned i øret, og sitter der og hører på musikk. Det er så typisk norske, og det synes jeg er så utrolig teit. Men det er aldri jeg på bussen, for å si det sånn. Så Norge, skjerpings. Gruer du deg til å flytte tilbake til Norge? Både og. Jeg elsker Norge. Jeg er en skikkelig norsk person. Jeg gleder meg veldig til å flytte til Norge, men samtidig så gruer jeg meg veldig. For jeg flyttet til Bergen, mest sannsynlig, og jeg er jo ikke fra Bergen, jeg er fra Haugesund. Og da begynner jeg på påbygg i Bergen, og jeg er supernervøs for hvordan miljøet i Norge er på skole og sånn. Fordi her i Spania så er alle i klassen en gruppe. I Norge så er det skikkelig mange sånne grupper, at alle har en gruppe. Jeg har hørt så mye forskjellig, og jeg er så spent på å se hvordan det egentlig er der. Men samtidig så gruer jeg meg veldig. For det er jeg kjenner ingen. Jeg har to-tre venninner fort, men jeg snakker ikke så mye med de lenger. Jeg håper jeg får meg noen venner der. Jeg får nok det. Har dere uniform på skolen siden dere bor i Spania? Nei, det er norske skole, så vi bruker ikke skoleuniform. Og et sminkemerke. Mac. Hvor gammel er du? Jeg er 17, jeg er 00. Hvorfor bor du i Spania? I don't know. Hva tid skal du flytte tilbake til Norge? I sommer 2018 så flytter jeg tilbake til Norge. Er det mange som går på den norske skolen? Jeg har jo fra første til tredje videregående liksom inn på en skole, altså det mener første klasse
til tredje videregående. Inn på en skole, til å være liksom bare, til å være så mange klasser, og bare 500 elever, så er det jo få. Men, det er nok. Jeg må sjekke om du vil filme. Trives du i Spania? Ja. Å nei, jeg trives, jeg klarer å leve fint liv her, men jeg savner Norge veldig, veldig masse. Favorittbrus? Coca-Cola Zero. Hvor lenge har du og typen din vært sammen? Vi har vært sammen i snart en måned. Er du fra Haugesund? Ja, jeg er fra Haugesund. 5 fakta om deg selv. Ok, 5 fakta om meg selv. Jeg sitter alltid med beina opp i stol, sofa. Altså, jeg må være opp i stolen. Jeg går et kjøleskap og sjekker om det er noe nytt nå hvert 5. minutt. Jeg kopierer dialekter veldig fort. Egentlig alle dialekter. Jeg lukker aldri en skap etter meg. Jeg kan gå inn i et skap, og så ser jeg inn i et skap, og så glemmer jeg å lukke en skap. Jeg spiser tørre nudler, det gjør jeg hele tiden. Jeg elsker tørre nudler. Hobbyer har du gått på? Å, herregud, det er mye. Fotball, håndball, turn, RG, altså rytmisk sportsgymnastikk, svømming, akrodans, ballett, hiphop, tennis, cheerleading. Jeg har egentlig gått på veldig, veldig masse. Når flyttet jeg til Spania? I 2011? Sommeren 2011 tror jeg flyttet. Har du farget håret ditt før? Jeg farget håret mitt sånn som det er nå. Det er veldig blondt. Jeg farget det sånn i februar en tid. Og da farget jeg det lysere. For jeg hadde litt sånn, jeg hadde jo blondt hår, men jeg hadde sånn gullblondt, om det ikke har mening. Det var litt sånn gul skjær i det. Og det synes jeg ikke har vært noe fint, så jeg farget lysere. Så det var egentlig alt jeg hadde. Jeg er så anpusten, jeg ble så fort anpusten. Så neste video kommer til å bli mye bedre. Da kommer jeg til å få en full oppsetning her til bakgrunn. I stedet for denne her tingen her som bakgrunn, så kommer jeg til å få veggen min som bakgrunn. Kamerastativ, så det kommer til å bli mye bedre. Bye bye!